urimelig måte. Ja, og hvorfor det veldig vanskelig for deg å svare helt utvidet i Det ikke vanskelig for meg å svare på dette. Jeg mener at hvis du har boutgifter hjemme, hvis du betaler enten eierhus, betaler husleie, alt mulig sånt, så har du rett på pendlerleilighet. Om du har pengene dine I banken, eller om du har pengene investert I en leilighet, det mener jeg ikke vi skal legge oss opp I. Men det så da kan du eie en hel boligblokk I Oslo, men likevel få pendlerleilighet, det det du sier. Spørsmålet jo egentlig, det noen forskjell hvis du eier og leier ut en annen bolig et annet sted? Det som viktig at alle vi som kommer utenfra Oslo, skal ha en mulighet til å kunne være politikere sånn som alle andre. Vi skal kunne være der og være til stede. Hvis vi har utgifter hjemme, som betyr at det blir dobbelt husholdning, så har du rett på pendlerleilighet og mulighet til å gjøre det. Det det systemet skal være. La oss oversette det til Ropstad. Var det riktig Nei, jeg det han synes gjorde? Vi skal oversette dette til Ropstad. Det veldig mange andre stortingsrepresentanter som det Nei, jeg har sagt at man må passe på å ikke gjøre noe som oppleves som ikke være I tråd med regelverket. Ja, jeg hører du mumler I skjegget. Synes du det Nei, jeg har I hverken skjegg eller mumler, kjære Karin. veldig opptatt av at det ikke bare skal bli synlig. Du mumler I skjegget du ikke har, Erna Solberg. Synes du det han gjorde var riktig? Nei, jeg synes at vi må passe på at ikke folk opplever at vi utnytter et system. Og derfor har jeg sagt at vi bør gå gjennom det systemet. Og jeg mener at hvis du ikke har utgifter der du kommer fra, så det helt naturlig at du forholdsbeskattes for det systemet.